I gang før det? Det vil jeg ikke si. Det, selvfølgelig det jo sånn, og vi har jo vi har kommet godt i gang. Mm. Og det en kommisjon som har tilgang på alle mulige typer informasjon. Og vi har altså et offentlig apparat og et forsvar og, også et beredskaps... organisasjon som i veldig stor grad bistår oss på en helt fortreffelig måte så langt i hvert fall. Og det vi har merket knyttet til det som skjer i Ukraina jo selvfølgelig at man får løpende orienteringer knyttet til hva som faktisk skjer. Ikke fordi at vi forbereder oss på den krigen som eller den krigen som var. For vi skal se et 20-årsperspektiv. Hva slags forsvar vil vi ha? Og det mange slags forutsetninger for dette forsvaret som ikke helt enkle å deale med. Men fordi at vi ser også ut fra det som skjer i Ukraina at det mye å trekke veksler på, også knyttet til hvordan vi skal tenke på lengre sikt. Ja, altså, men vi forbereder oss ikke på den krigen som var. Vi må du sier at du har altså et 10-20 års perspektiv på dette, hvis du nå går 10 år tilbake i tid og ser på dagen i dag i forhold til det vi visste den gangen, så har det jo skjedd uforholdsmessig mye merkelig, som var helt uventet for 10 år siden. Ja. Og det kan jo da meget vel komme til å skje igjen, eller du vil si det sannsynlige er jo at det gjør det. Ja, og du vil jo også se at det meste for 10 år siden, både på sivilsektor, i næringsliv, i offentlig liv, men også knyttet til sikkerhetspolitikk, enorme forandringer. Og alle de fremtidsforskere vi snakker med at dette fortsatt sånn at det eksponentielt, så det kommer til å gå enda fortere. Og det gjør det jo desto mer utfordrende å peke på hva det som hovedutfordringen for oss om 10-20 år. Og hvor bør vi legge de store innsatsene og de store pengene, satse på menneskelige ressurser som alt dette jeg snakker om nå, det har sine begrensninger. Det kan jeg gjerne snakke mye om. Slik at vi har liksom Sareptas krukke å ta av. Og det derfor jeg mener at det veldig bra, og jeg snakker som tidligere politiker, noen ganger det godt å tenke på at vi kan ha en kommisjon som også har en mulighet til å tenke litt på lengre sikt og ikke bare revidert nasjonalbudsjett. Ja, det var det jeg skulle til å si. Og jeg har vært i Stortinget i dag, og da møtte jeg noen og jeg sa at det faktisk bedre å sitte i kommisjon enn å sitte i regjering. Ja, altså, men det sånn da at dere kan håpe å si, stå fritt til å trekke opp det ideelle landskap uten å føle at dere må ta hensyn til the nitty-gritty av hvor skattepengene skal plasseres i forhold til hverandre i et statsbudsjett? Og vil dere ta den utfordringen spesielt? Altså, det jo veldig fint å få frem et bredt lærret på en eller annen måte å ha det som et diskusjonsgrunnlag, og det kanskje det dere skal gjøre. Jo, men sikkerhetspolitisk så mener jeg at der må vi spenne ut lærrette. Og peke på egentlig mange slags eventualiteter. Det værer seg for eksempel at USA har Kina øverst på sin liste i forhold til sikkerhetspolitisk utfordring, og at mye av ressursene kanskje fra amerikansk side vil bli trukket mot Kina, og at vi i større grad må klare oss selv. Det jo en del av dette lærrettet. Men jeg har lyst til å si det at mandatet vårt, så det jo, det vel det enhver regjering gjør, men det følger i hvert fall som leder av kommisjonen for viss forpliktelse til, det at det skal være realistisk. Og realismen i dette, jeg kan jo, og det jo noen forgjengere av meg som har prøvd med god erfaring antagelig, reise i Dagsnytt 18 i neste 20 år og si, hva var det vi sa? Men det har ikke noen effekt. Slik at vi ønsker, eller i hvert fall synes jeg, at det viktig at vi også forankrer våre anbefalinger i en realisme, knyttet til økonomisk realisme. Handlingsrom i norsk økonomi antagelig brukt opp til neste år. Den vil være virkelig skiftet oppimot ikke bare forsvar, men også annen type offentlig virksomhet. Vi mener vi må forholde oss også til en politisk realisme, som gjør seg til at det man kommer med faktisk gjennomførbart og mulig å få gjennom, både politisk, men også reelt sett ut fra de menneskelige ressurser vi står overfor. Jeg mener nitty-gritty, vi står ikke helt fritt på det, og det vil gi vår rapport mindre verdi, og det noen vil jo si det at det har vært diskusjoner knyttet til tidligere forsvarskommisjoner om det virkelig ga noen effekt å ha disse kommisjonene. Men vi har som ambisjon at vi skal bety en forskjell. Men går det da tilbake igjen i gamle forsvarsdebatter som har pågått, hvor du liksom ser hva standpunktene har vært og hvordan de har dunket hverandre i hodet med forskjellige typer argumenter? Fanger opp noe av dette for å bringe det videre inn i deres tenkning?
Jeg håper å si, hvis du ikke lover å si det til noen. Ja, ikke sånn at det blir mellom oss. Så jeg gjør det. Ja. Og jeg har lest, brukte mye av påsken på å lese gamle forsvarspolitiske debatter, ja. Men også ekstrakter av dem, ja. Og se hva var det som gjorde at vi faktisk ikke klarte å få til nødvendig endring knyttet til norsk forsvar, særlig på 90-tallet, slutten av 90-tallet, og hva det som gjorde at det løsna utover de nye årtusene. Ja. Det jo interessant å se på, ja. For det også størrelser vi også på mange måter må forholde oss til. Ja. Og jeg mener at det ved siden av at vi ser at det ganske sånn rigide rammer rundt oss i Norge, både økonomisk og politisk, og vi må være klar over det, så mener jeg også at vi ser også et mulighetsrom. Og selv om jeg sa innledningsvis at vi ser at sikkerhetspolitikken en dynamisk og stadig utvikling, og særlig disse dager, så skaper det utfordringer for oss, men det skaper også store muligheter. Som jeg mener viktig at vi også må bruke litt tid på å kunne identifisere og hjelpe fremtidige politikere, slik at man får fattet de nødvendige vedtak, slik at du blir best mulig rustet. Ja, det blir en del interessant. Altså, det jo en viss sannsynlighet for at det blir nødt til å komme ut med en eller annen formulering om hva det betyr å få Finland og Sverige inn i NATO. Ja. Gjør det ikke det? Jo, det mener jeg. Ja. Og det vil jo, håper å si... Vi får jo være glad for at vi skal avgi... Vi ligger i vårt område, for å si det sånn. Ja, vi ligger i vårt område, men vi skal jo avgi vår rapport i mai til neste år, og jeg skjønte i hvert fall på finnene at de har rimelig dårlig tid. Slik at her kan vi jo, her kan veldig mye skje. Finnene kan komme inn på din vakt? Absolutt. Ja. Vil heller ikke utelukke svenskene. Men bare for å ta det som eksempel da, på hvordan de sikkerhetspolitiske omgivelser forandrer seg, og det skaper både utfordringer og muligheter. Går svenskene og finnene med i NATO? Så det klart at da vil kanskje fokuset på vår egen grense mot Russland og den vekten vi har lagt på det i bygging av forsvaret avta. Fordi at grensen mellom NATO og Russland vil da bli mye lengre og sammenhengende fra nord og nedover hvis vi får Finland og Sverige med. Mm. Og det vil jo utløse for så vidt utfordringer for oss, fordi at NATO jo en solidarisk kollektiv forsvarsallianse som, hvor det forpliktelser etter paragraf 5 hvis det skulle barke løs, og som betyr at vi da må tenke annerledes. Og det kan bli krevende. Det andre ved det, og siden det står i mandatet at man skal ha lov til å komme nye tanker ut i offentligheten før vi avgir, så drister jeg meg inn på det. Fordi at jeg mener at en av de virkelig store potensialene vi har knyttet til sikkerhetspolitikken og forsvarspolitikken, særlig på den skandinaviske halvøy, jo å tenke mer i nordisk retning. Mm. Og tenke i større grad komplementære størrelser i Norden. Jeg har ivret for det på en annen del av det offentlige apparatet, nemlig justissektoren, og ment at der har vi en suverenitetshevelse i hver vår nasjon, som har gjort at vi egentlig har mistet all suverenitet, og mye av den internasjonale kriminaliteten står vi maktesløs mot. Mm. Og jeg mener mye av den samme diskusjonen må vi tørre å kunne reise i en forsvarskommisjon som jobber på så lang sikt. Mm. Vi kan ikke styre myndighetene i Helsinki og Stockholm og København, men vi kan komme med anbefalinger overfor vår egen regjering om å ta initiativ i de respektive organer, hvor man ser på muligheten for en større grad av byrdefordeling, særlig hvis Sverige og Finland blir med i NATO. Mm. Og hvor man kan for eksempel tenke seg at hovedvekt for sjø ligger i Norge, luft i Sverige og land i Finland. Mm. Grunnen til at jeg tar opp dette at jeg mener at vi møter ganske raskt på de begrensninger som går på økonomi og mannskap. Menneskelige ressurser. Det handlingsrommet i Norge er stort sett brukt opp i det nye budsjettåret vi skal inn i til neste år. Og vi vet at med den krigen vi nå har og den situasjonen vi har knyttet til forsvarsindustri, at det ikke noen som helst grunn til å tro at ikke prisene bare vil stige. Og noen av oss mener jo at forsvarsindustrien og de utgifter vi har knyttet til denne sektoren jo på mange måter et eget univers fra før av. Koster så mye penger, at det vil tvinge seg fram en byrdefordeling som større enn det vi ser i dag i forhold til det nordiske samarbeidet. Mm. Og jeg har hørt på kommisjonen, og vi har drøftet dette et par ganger, jeg hører at dette en tanke som vi ønsker å forfølge videre, og som vi selvfølgelig ønsker innspill på. Ja, ser du fordeler i et sånt samarbeid, at du kunne få en byrdefordeling som gjør at forsvarsevnen kanskje kan holdes på et høyere nivå til en lavere penger på en måte, at du får en mer rasjonell måte å gjøre det på? Ja, absolutt. Og jeg tror ikke vi har noen annen vei utenom. Jeg tror
nasjonalstaten Norge blir for liten for å opprettholde et forsvar som bredt og hvor vi foretar investeringer nærmest i hver eneste våpengren og på hver eneste størrelse, og at vi nødt for å begynne å tenke fordeling. Men dette komplisert. Mm. Dette kommer ikke, altså, dette ikke gjort over natten. Men vet vi noe som helst om hvordan svensker og finner som medlemmer av NATO vil forholde seg til vår relativt beskjedne måte å opptre på i disse områdene? Vi har jo den, de selvpålagte restriksjonene og den forholdsvis ukrigerske profilen som vi har kjørt på i hele etterkrigstiden oppe i området der. Vil svenskene og finnene være med på det? Vet vi noe om dette? Undersøker dere det? Vi skal jo reise. Vi har god kontakt med svenskene og finnene allerede. Mm. Slik at, og vi skal jo ha besøk i det respektive land, så dette jo ting vi vil bringe til debatt. Men jeg tror ikke akkurat beroligelsesaspektet og de selvpåførte restriksjoner vi har hatt, enten det basepolitikk eller annen type politikk, at det vil være utfordringen i dette. Men det som utfordrende jo at vi fortsatt i stor grad baserer mye av vedtakene også innenfor forsvaret på statens egen suverenitet og de hjemler vi har for å opprettholde det. Og at vi kommer ikke til et samarbeid staten imellom i Skandinavia uten å måtte se på bestemmelser som rokker ved ganske prinsipielle størrelser. Men bare for å si det, at det en av grunnene til at jeg ivrig for at dette en diskusjon vi må ta, at dette jo sånne diskusjoner som man i daglig politisk virke i Stortinget vanskelig liksom får tid til å tatt. Og hvis det noen som skal kunne ta det, så må det være en forsvarskommisjon, den fjerde etter den andre verdenskrig, for å nettopp løfte fram denne type størrelser, særlig en tid hvor rammene blir stramme. En ny ting som dere har i forhold til de tidligere kommisjonene jo at situasjonen på nordområden betydelig endret, dels av klimatiske grunner og dels på grunn av Nordøstpassasjen, dels på grunn av nye russiske baser på øyene oppe i dette området og så videre. Og at du antagelig vil få en større årvåkenhet fra andre medlemmer på den andre siden av NATO. Jeg tenker da på USA og Storbritannia. Absolutt. Og derfor har jo for eksempel det momentet som jo en av de store virkningene inn i hvordan vi anretter det meste av politikken vår, nemlig klimautviklingen, jo helt sentral. Og det jo en av de områdene hvor kommisjonen også har bestilt egen forskning og gitt ut et eget forskningsoppdrag, hva det har av konsekvens for utviklingen av forsvaret. Det gjelder jo ikke bare seiling i Arktis, men det gjelder jo all aktivitet. Mm. Og mye av de spørsmålene som vi så langt har følt at vi har vært noenlunde alene om, enten det forvaltning av disse sjøområdene i nærheten av oss, eller for den saks skyld også Svalbard, hvor vi jo har et russisk innslag og annen type nasjonaliteter, men som vil få en helt annen betydning i et sånt bilde. Du nevnte tidligere at dine døtre så på deg med et skjevt blikk da du kom hjem med jodtabletter før en inspeksjon, om du hadde jodtabletter, låt jeg på å si det sånn. Vil du si at det vil bli enklere å nå frem og få opp en folkelig debatt om krigens virkninger og beredskap på grunn av det som skjer rundt oss nå? At Ukraina-krigen har på en måte skapt en større grad av oppmerksomhet, en større forståelse av at sikkerhet ikke et ferdig påsmurt brødstykke, for å si det sånn? I dag så kan det umiddelbart virke sånn. Mm. At dette har virkning på hvordan folk flest da, ser på risiko for krig, og også eventuelt sin egen deltagelse i et forsvar. Men jeg ikke sikker på sikt. Og det, det min vurdering av det, for at, jeg mener jo at forsvarsevne og forsvarsvilje to veldig viktige størrelser som vi nødt for å ha med oss i dette kommisjonsarbeidet. Og vi kommer jo ikke noen vei med godt våpensystem som kjøpt inn til ganske kostbare summer uten å ha folk som kan bruke det og vil bruke det. Mm. Brutalt sagt. Mm. Jeg må jo si det at når vi ser på vår egen evne i dag til å tåle forandringer i våre liv, så vil jeg mildest talt si at vi har en utfordring. Og det jo klart at liksom, for hver eneste økonomisk parameter hvor vi ser at ting blir dyrere, enten det bensin eller strøm eller andre kostnader, så skal det komme en krisepakke som skal nulle det ut. Mm. Slik at vår alles evne til å tåle endringer i våre liv
jeg noe skeptisk til om vi evner å gå inn I vanskelige situasjoner. Og det derfor jeg også mener at det som vi har I oppdraget I Forsvarskommisjonen viktig med henblikk på det og hvordan vi faktisk tar vare på, skaper og vedlikeholder forsvarsvilje. Og det kan jo høres ut som en sånn akademisk øvelse, men sentralt på 90-tallet og børjan til 2000-tallet var jo diskusjonen for eksempel knyttet til verneplikt, og som vi vet blitt... Det færre og færre som går inn I vernepliktig tjeneste og ser på andre mekanismer, andre metoder for å få opp engasjementet for de menneskene som, og generasjonene som kommer etter oss, tror jeg blir helt avgjørende. Og når vi ser på situasjonen I Ukraina, så kan vi kanskje lære en lekse knyttet til folks både evne og vilje til å forsvare. Jeg tenker på at dere har jo som mandat å få opp en bredest mulig debatt I det norske folk om dette her, og det vel en situasjon hvor man kan smi mens jern forholdsvis varmt dette her, ikke det? Absolutt. Jeg hadde den glede av å besøke en barneskole her om dagen, hvor med ganske stor overraskelse ble spurt av en tredjeklassing om liksom, hvorfor ikke Ukraina var med I NATO. Og så tenkte jeg, hva svarte du da? Mitt svar var forstått ikke så interessant, men tredjeklassingens spørsmål, det var en tredjeklass på barneskolen altså, ja. Spørsmålet var interessant, og jeg lurte på, liksom, det læreren som har plantet det? ja, men du måtte da svare. Jo, jeg svarte. Svarte som sant var, at Ukraina ønsket jo å bli med I NATO, og at en del av årsaken til at man så langt ikke var kommet var... den historien det landet faktisk har, og at NATO også har noen restriksjoner for øvrig. Ja. Men det som interessant med det, når tredjeklassingen spør, jo at, fordi jeg spurte den ganske raskt tilbake, med, ja, men hva NATO? Mm. Og da svarer tredjeklassingen til meg at det en samling av land som har bestemt seg for å beskytte hverandre hvis noen av dem blir angrepet. Dette høres bråmodent ut. Ja, jeg synes det, og det var en innlandsskole, det må sies, men det sier jo litt om at folk ikke dumme. Nei. Og som du sier, det mulig til å smi litt som en kjerne av barnt, men jeg litt sånn opptatt av at dette ting som må holdes ved like over tid, og da vi nødt for å se på strukturerne, hvordan vi fanger opp folks engasjement og folks deltagelse over tid. Ja, altså, hvis man skal si det litt sånn arrogant, så det vel ofte slik at folks oppfatning om realitetene bunner I deres utgangspunkt. Altså, hva tror de, hva syns de, hva deres mening om saker og ting på forhånd, og så tenker de verden inn I den modellen på en eller annen måte. Mm-hmm. Så mitt spørsmål var I grunnen om du tror at dette kan føre til noe større grad av realisme I sikkerhetsdebatten? Forsvarsdebatten? Jeg tror det. Mm. Og I den realismen så ligger jo også det at vi, og jeg har jo sittet på Stortinget mange år, vært I regjering også, og opplevde jo mye av det forsvarspolitiske ordskiftet til I realiteten og ikke handle om det det egentlig skulle handle om. My point, akkurat exactly, hva fint du sa det. Og hvor hensynet til næringsliv, sysselsetting eller bosetting og distrikt ble så sterkt til slutt at vi nulla ut det som egentlig var hensynet. Det var liksom leve Terningmoen. Terningmoen bra da, det der jeg kommer fra. Men det holder ikke. Nei. Og det klart at det også ganske befriende med en kommisjon, da, som bemannet av partipolitikere også, men også forskere, folk fra forsvaret, fra fagbevegelse og næringsliv, hvor man faktisk har en mulighet til kanskje å skyve det litt til side. Det var det jeg tenkte på innledningsvis, da jeg sier at det kan trekke opp det helt brede lærete, ikke sant? Uten å måtte ta sånne nitty-gritty hensyn, ikke sant? Men det altså... Det du mente med nitty-gritty. Ja, det var det. Med nitty-gritty, altså pirk og småting, ikke sant? Den type ting. Partipolitikk og sånt. Fjas. altså, men tilbake til det med fjas og partipolitikk, det altså 17 medlemmer med bred spennvidde I bakgrunn og forutsetninger og ideologier og faglige forutsetninger. Ser du det som en utfordring å få denne flokken til å trekke I spann, holdt jeg på å si, til å snakke samme språk? Ikke så langt. Nei? Nei. Det ikke det? Du ser ikke noen problemer I det? Nei, jeg ser ikke noen problemer med det. Altså, jeg må si jeg ganske fornøyd med kommisjonen. Liker å møte dem. Liker de diskusjonene. Liker de spørsmålene jeg hører. Og vi har jo med oss representanter fra alle de partiene som representert på Stortinget. Og vi har med oss både unge og eldre, og folk med såkalt ekspertise på disse områdene. Bred erfaring fra akademia. Slik at jeg må si at
At det sammensetningen synes jeg har vært til stor tilfredsstillelse. Så du ikke, altså du ser bort fra angsten som enkelt har uttrykt for at det kan komme til å legge større vekt på å bygge politisk konsensus og bygge broer mellom motsetninger enn å nå frem mot de optimale løsningene? Du tror ikke noe på den? Ja, men det litt spørsmål, hva optimalt i sikkerhetspolitikken og i forsvarspolitikken? For at vi kan jo lene oss tilbake en hver av oss og si at jeg skrev inn min dissens, og den var kjempegod, og så ble det med det. Så det optimale må jo også være realistisk i den forstand at du har en viss ambisjon om at det skal nå fram. Og sånn sett så mener jo jeg at en politisk konsensus knyttet til en god del av disse størrelsene faktisk å foretrekke. Og det har jeg tro på at vi skal klare. Så langt er det god stemning for det. Men jeg også opptatt av at vi må tørre å stille spørsmål ved en del etablerte sannheter i forsvarspolitikken. Og det ikke sikkert at det bestandig slik at en pensjonert general har rett. For generalen er det sikkert at han har det. Ja, men at vi tør å stille noen spørsmål. Og jeg mener også at hvis du ser på forsvaret slik det bygget opp i dag, så det jo sånn at mye av strukturen i forsvaret jo en struktur som lagt på 16, 17, 1800-tallet. Hæren kommer fra lenge siden. Og det ikke bestandig det passer opp mot den teknologiske mulighetsramme vi har i dag. Og det ikke bestandig eller strukturen i forsvaret passer inn mot det den trusselsituasjonen vi ser, særlig når det gjelder sammensatte trusler. Slik at noen ganger så det ikke bestandig man får svar i den delen av det offentlige som man satt til å komme med innspill overfor. Fordi det konservativt, mye av det. Og det gjelder det offentlige generelt, og det naturlig, og det mange gode konservative mekanismer. Derfor mener jeg at det viktig at også kommisjonen har ambisjoner om å ikke bare diskutere seg fram til konsensus på alt, men at det kan være noen områder også hvor vi åpner opp for friske dissenser. Ja, altså dere har jo, det har vel avisen Nordlys blant annet, har jo gått ganske sterkt ut mot sammensetningen av kommisjonen og hevdet at Nord-Norge alt for dårlig representert, for de har altså, hele Nord-Norges kvote består av en representant fra kommunestyret fra Rødt og en lærer fra SV. Og det altså to partier som da har en klar holdning til NATO-medlemskap, altså ikke vil ha det i det hele tatt, og de sier at det blir for svagt. Men det da, altså hvordan takler du en sånn situasjon? For jeg mener, de vil vel ha et behov for å få frem sine synspunkter i kommisjonsrapporten på en eller annen måte, på samme måte, mens de da ikke vil stemme overens med kanskje de andre. Og Nord-Norge sitter der og sure. Ja, men akkurat den kritikken, den levde jeg godt med, som man pleier å si, ja. For å være helt ærlig. Jeg synes også faktisk at den var litt urettferdig for de yngre jentene, unge kvinner som bemanner de postene på en utrolig god måte. Slik at jeg synes det var faktisk en god dose hersketeknikk, akkurat det som der ble sagt. Jeg ikke sikker på om det ble sagt, om det hadde vært to litt middelalderende, grå og kjedelige folk, sånn som deg og meg. Som var plassert i de posisjonene, for å være helt ærlig. Og jeg mener også Nord-Norge bedre representert enn som sådan i kommisjonen også. Men det som, og det har for så vidt så langt i kommisjonens arbeid ikke vært noe problem. Dette handler jo om hvordan vi innretter arbeidet vårt, hvis vi mener at Nord-Norge har en spesiell plass i vår forsvarspolitiske ramme, noe det har. Så må vi bruke tid og krefter på både analysere og komme med tiltak knyttet til det. Og derfor valgte vi også å reise nordover på vår første reise. Ja. Så vi var der i 4-5 dager. Det andre jeg har lyst til å si til det at slik den sikkerhetspolitiske situasjonen og gitt det forhold at for eksempel Sverige og Finland skulle komme med, så ville vi også nok måtte innse og ha en annen type forsvarspolitisk utfordring også i Norge. Og hvor Sør-Norge også kanskje i større grad blir aktualisert som et område hvor man må forsterke. Tatt i betraktning at man i stor grad får en mye lengre grense mellom NATO og Russland, hvis man snakker om Russland. Og jeg mener også at teknologisk utvikling, men også bruk av sammensatte trusler, gjør geografi mindre bærende enn det har vært tradisjonelt.
Altså, det betyr jo at dere nødt til å hente inn en betydelig grad av ekspertise, kunne behandle den ekspertisen og legge den inn I deres totalvurdering på en eller annen måte. Gjør dere dette, har dere den ekspertisen I kommisjonen I tilstrekkelig grad, eller det nødvendig å gå ut og hente den? Bare, holdt jeg på å si. Altså, ikke sant? Spørsmålet gjelder I grunnen om det går an å få den informasjonen utenfra I en slik form at den kan inkorporeres I det dere skal gjøre. Ja, vi gjør begge deler da, eller vi har begge deler, slik at nå det fire store forskningsoppdrag som I disse dager I ferd med å bli avtalt, vært ute på anbud. Det gjelder klima, det gjelder sammensatte trusler, militært, sivilt samarbeid. Vi har også en god del oppimot 10-12, tror jeg, små, mindre rapporter som bestilt. Sammensatte trusler, hvordan definerer du det? Jeg skal komme til det, men jeg skal bare si det at så det henter vi inn, disse rapportene. Mm. Og alt dette blir offentlig, umiddelbart kommer. Mm. Slik at vi ønsker liksom, at dette skal danne grunnlag også for en diskusjon ute I det ofte rom, og ikke bare kommisjonen. Og så det jo sånn at I kommisjonen så sitter jo et tungt innslag fra forskning og akademia. Og som vi selvfølgelig drar store veksler på. Mm. Og det jo også sånn at fagmilitære som sitter I kommisjonen, representanter for det sivile beredskapsarbeidet fra politiet, og også andre, besitter jo stor kompetanse som vi selvfølgelig drar veksler på. Men så spør du om det med sammensatte trusler. Mm. Og det jo sentralt I vårt mandat, at vi skal se på hvordan man kan håndtere det I Norge. Og sammensatte trusler, og noen benevner det som hybride krigføring, så handler det egentlig om litt sånn det vi kanskje ikke mest tenker på når det gjelder krigføring, men som gjelder angrep I det digitale rom, påvirkningsaksjoner, annen type angrep mot Norge som ikke vi ser på som ren invasjon. En av hovedutfordringene knyttet til dette at vi ser at disse typer krigføring melder seg på I en gråzone I Norge, hvor vi ikke nødvendigvis har avklart hvem som har ansvar. Mm. Og det derfor vår grenseoppdragning overfor totalberedskapskommisjonen, som også regjeringen har nedsatt, som ser på den sivile siden, blir så viktig for oss. Og det jo også sånn at mens den skal se på liksom samfunnssikkerheten og sårbarheten knyttet til samfunnssikkerhet, så ser vi I større grad på den statlige sikkerheten og det som dreier seg om det fundamentale, territorielle suvereniteten, demokratiet vårt. Og det klart at når vi ser en del av det som nå kan lamme oss via kritisk infrastruktur, for eksempel da det digitale rom, så det vanskelig noen ganger å fastslå dette noe som forsvaret som sånn skal gripe an mot? Eller har vi sivile virkemidler som skal håndtere det? Her kommer det jo automatisk en del forskjellige spørsmål her. Blant annet betyr dette at det vil være riktig å diskutere en gjenreisning av totalforsvarsbegrepet I større grad? Jeg opplever at det Altså, det har jo på en måte sånn faded slightly away I diskusjonen, men det jo et Men jeg opplever at det liv I totalforsvarsbegrepet, heldigvis. Mm. Og det helt nødvendig. Og i totalforsvarsbegrepet så ser vi jo at det handler om samarbeid med det sivile samfunnet, enten som bistand inn til forsvaret I en krigssituasjon, eller hvor forsvaret bistår inn I en krisesituasjon, når det krise I Norge, for eksempel en pandemi hvor man får hjelp av heimevern til å vokte grensa eller å sette vaksine. Men det en helt annen type utfordring når vi ser at vi, for eksempel når det gjelder digitale angrep, ikke fullt ut kan definere om dette et angrep mot statssikkerheten eller mot samfunnssikkerheten. Og jeg redd for at sånne uavklarte gråsoner kan bidra til å skape tvil og manglende respons. Men kan det da føre til at dere foreslår en ny type krigsadministrasjon? Altså at du får en annen type, annerledes sammensatt totaladministrasjon I det tilfellet du bryter ut en krig, at Norge blir angrept, enn du har I dag? Jeg vil liksom ikke utelukke noen ting, men vi ser jo på organiseringen av forsvaret som sådan. Men det nærliggende å tenke seg her, og en idé som bør umiddelbart kastes ut I det offentlige rom, jo Har vi reelt sett et cyberforsvar I Norge? Mm. Det for fragmentert? Det mange aktører som håndterer angrep I det digitale rom.
og som har ansvar der, noen klassisk forankret i sivil sektor, og forsvaret også sin, men det jo i stor grad basert på forsvarets egen digitale struktur. Og jeg mener at det her et område som vi nødt for å gå grundig inn i. Det har jo vært forsket en del på det. Du hadde jo en egen kommisjon, ja, Kim Traavik blant annet. Ja, da, ja. Altså, flere kommisjoner på dette, og det, men det modent for fortsatt å se på. Fordi at jeg mener at vi ser når angrep rammer, for vi har hatt kommuner som har blitt stort sett satt ut av spill, så har det vært vanskelig å vite hvem som faktisk skal gripe inn, selv om det veldig alvorlig. Om mye eldre mennesker, mye pleietrengende mennesker, som plutselig mister all kontakt med den som skal gi omsorg. Som et eksempel, slik at dette er vitalt at vi får gjort noe med. Og det derfor det samarbeidet mellom disse to kommisjonene blir så viktig for å få liksom, trukket grensa, men også se på hvordan responsen vår, og hvem det som skal foreta responsen. Men dette jo ikke bare et norsk problem. Nei, bevares. Dette må det da ha vært tenkt ganske mye på sentralt i alliansen. Og det derfor det så sentralt for oss at vi skal komme oss ut og se på hvordan man har gjort dette i andre land. Og mye av vårt arbeid vil jo handle om å se på muligheter for forbedring av hvordan vi har organisert forsvarsvirksomheten. Og der vil jo et hensyn, veldig viktig hensyn være at det skal passe sammen med våre allierte størrelser, slik at vi skaper gode kontaktflater. For det jo noen av oss som mener at vi helt avhengig av alliert bistand. At vi vil virkelig stå på bare bakke hvis vi ikke hadde alliert bistand. Og da må vi ha en struktur og en organisering som gjør sitt til at vi snakker godt med andre land og andre organisasjoner og allianser. Det det ene. Men det andre at vi kan jo høste ganske god erfaring av andre lands praksis for hvordan man har organisert seg opp mot dette. Og det derfor vi ønsker å reise ut og kikke mer på hvordan dette håndtert. Ja, du nevnte dette med artikkel 5-operasjonen, altså at hele alliansen mobiliserer til forsvar for den ene, men i det tilfellet får du jo altså en helt ny ledelsestruktur, for da vil du jo få en sånn sentral forsvarsledelse i NATO. Og der må jo dette aspektet være diskutert, vil jeg tro. Eller vil jeg i hvert fall håpe? Altså dette med kombinasjonen med sammensetningen her? Og alt det vi gjør da, her innerskjærs, vil måtte gjøres i lys av hvordan dette utvikles hos våre allierte og i NATO. Det vil være sentralt, i hvert fall et sentralt moment. Du hadde en liten formulering her. Du sier det noen som mener vi helt avhengig av hjelp utenfra. Det noen som ikke mener at vi avhengig av hjelp utenfra i tilfellet en krigssituasjon? Ja, vi har vel politiske krefter i Norge som ikke, i hvert fall ikke ønsker særlig bistand fra de som vi i dag nære allierte med. Ja, nei, det sånn, ja. Altså, tror de at og i NATO. Men jeg får jo være såpass, jeg kommisjonsleder, så jeg får overlate til de å svare på det. Kan du si noen ting om det daglige arbeidet? Altså, hvordan går dagene der? Sitter dere sammen? Er dere splittet i grupper? Har dere plenummøter? Svaret ja. Ja. Nei, altså, så vi startet å jobbe i januar, men vi har jo sittet sammen mange dager allerede. Og situasjonen i Ukraina har jo også aktualisert det, for vi ønsker jo selvfølgelig å høste erfaring og lære ut av den situasjonen som nå pågår, selvfølgelig. Selv om vi ikke skal stirre oss blind på denne situasjonen, vi skal tørre å tenke lengre. Men da sitter man jo sammen. Så har vi utviklet det jeg mener en ganske god praksis ved at vi i de siste kommisjonsmøtene trekker inn en god del fagfolk og forskere og andre med god erfaring, lager paneler ut av det, og både får innlegg men også en mulighet til et ordskifte som gjør sitt til at vi kan få tatt noen skritt videre ut fra hva som faktisk sies. Vi har nevnt det med egne utredninger, og så det jo sentralt for kommisjonen å komme ut og reise, slik at det blir mye reisevirksomhet. Og som gjør sitt til at vi også, da, som jeg har sagt, i løpet av mai måned reiser også sammen med Totalberedskapskommisjonen. Ja. Det altså den kommisjonen som tidligere forsvarssjef Harald Sunde leder. Ja, regjeringen har gjort det sånn at en militær general som leder det sivile, og så det en sivilist som leder det militære. En landshøvding som gjør det. En landshøvding, ja, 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 som svenskene ville sagt det.
Men altså, når du da sitter og ser på, altså vurderer da situasjonen I Ukraina, hvor jeg går ut fra at dere har et retningsrapport om hva det som egentlig forestår på bakken, kan du si om det ting som har overrasket deg, som har gjort at du har vært nødt til å snu tankegangen din for hvordan dette skal gjøres, med de erfaringene man har hentet derfra? Ja, helt personlig, veldig overrasket over punkt 1, krigens konvensjonelle karakter. Mm. Veldig. Og punkt 2, veldig overrasket over tydeligvis og det nå snakker jeg for egen del da, russisk manglende etterretning, organisering og logistikk. Mm. Det overraskende, det hadde jeg ikke trodd. Og mye av den forsvarspolitiske debatten internasjonalt, og også Norge har jo dreit seg om at man nå får en teknologi etter hvert som ubemannet, og den langt rektende og treffsikker. Mm. Og så langt har jeg faktisk sett lite av det. Mm. Altså, så det overrasker meg. Mm. Og det en sånn påminnelse også om at for oss som, og jeg av de som har vel gått lenge og tenkt at dette i stor grad en teknologisk utfordring, det vi møter I Forsvarskommisjonen, må litt tilbake til start og tenke at vi må litt tilbake til basic. Territoriet har også sin verdi, og det konvensjonelle må vi ikke glemme, og det har betydning for hvordan vi utvikler forsvaret. Samtidig så liksom den andre overraskelsen litt sånn paradoksal ved at det konvensjonelt, ja, men vi ser jo, selv fra ukrainsk side, så har jeg jo forstått det sånn at det har vært brukt teknologi, droner og andre ting som har gjort sitt til at man har fått mer slagkraft enn den totale hæren skulle kunne gi uttrykk for. Mm. Og det andre at krigens karakter på mange måter endret I den forstand at kampen om territoriet viktig, men ikke avgjørende. Og som man fra eldre tider kanskje I større grad så hadde man territorier så hadde man vunnet krigen mens nå, altså det skal veldig lite territorium til for presidenten å kunne være effektiv på sosiale medier og som gjør sitt til at det noen dimensjoner I det å vinne en krig I dag som gjør sitt til at man må tenke flere strategier og også det at ting strekker kanskje også mer ut I tid, fordi man opprettholder kanskje noe av det aller viktigste av en statssuverenitet, nemlig det at den representert, og den kan ha informasjon og dialog ut. Og det ser vi jo tydelig I Ukraina. Oppfatter du den russiske slagkraften som mindre effektiv enn vi har latt oss tro gjennom etterretningsrapporter og styrkevurderinger? Ja, det gjør jeg. Og det får jeg bare si fra min egen vurdering da, slik jeg oppfattet gjennom mitt liv I politikken og gjennom løpet av de siste årene, jeg overrasket over det. Ja, du ikke alene om det, kan jeg Nei, nei, jeg har skjønt det, og det litt sånn, vi trodde han var 10 fot, men... Ja, nemlig, så han bare 4. Bare 4. Ja. Nei, for det vel kanskje det som mest overraskende, at det du teller I retning av antall stridsvogner og fly og det hele og så videre, en del av sannheten, men bruken av dem en annen. Og måten det skjer på disiplinen innad, et cetera, et cetera. Ja, men det en overraskelse som ikke innebærer noen særlig glede. Fordi det noen ufattelige lidelser. Mm. Og det skaper uansett lidelser på begge sider. Og det bringer også inn et stort usikkerhetselement I forhold til eskalering. Og ved at en slik situasjon raskt kan komme ut av styring og ut av kontroll, fordi at man får en frustrasjon på ene siden, som gjør sitt til at man får en uønsket eskalering, og det jo grunn til bare å bli fryktsom av. Kan dette innebære at dere blir nødt til å ta en diskusjon om NATOs atomdoktrine? Ja, altså alt For Norge jo et medlemsland, og må mene noe om dette. Absolutt, og jeg må jo bare si det at alt jo gjenstand for diskusjon I denne forsvarskommisjonen, og det som relevant knyttet til både NATO sine doktriner og våre egne, slik at det jo av de vanskelige spørsmålene her. Merker du noen forskjell på politiske handlinger I de løpende diskusjonene I kommisjonen? Jeg synes liksom så langt at jeg hadde forventet kanskje at det var mer divergens mellom oss enn det jeg opplevde.
Hvis det ikke divergens, hva da vitsen med å ha forskjellige politiske partier? Jo, men jeg opplever jo at det konstruktivt. Ja, ja. Jeg gjør det altså. Men jeg synes bare, du må klare at vi har jobbet i den kommisjonen i 2-3 måneder. Ja, klarer det. Og vi har brukt mye tid på å innhente fakta. Mm. Og det klart vi skal begynne å skrive, vi skal begynne å konkludere. Og det klart at da regner jo med at noe uenighet vil komme fram. Mm. Men det godt å være samstemt på hva slags faktum vi skal faktisk innhente og hvordan vi gjør det. Mm. Og at man i prosess klarer å gå denne veien sammen, skulle jo bare mangle. Så det betyr at du sier at du har ikke merket noen diskrepanser, noen divergenser eller hva det heter for noen ting, for å bruke et fremmedord om krangel, holdt jeg på å si, på prinsipielt grunnlag innad, som har hemmet diskusjonen, eller... Nej, det har jag gjort. Och bekymret dig. Nej, det har inte. Men jag har ju läst representantens partiprogrammer. Ja, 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 det var det. Ja. Ja, det varierer jo sterkt da, mellom en veldig satsing på heimevernet, hver mann sin krav Jørgensen. Ja, men det er morsomt å se, interessant å se den forsvarspolitiske utviklingen også i partiprogrammene til de norske partiene. For vi ser jo det at det er jo en, så å si unison oppslutning rundt en ganske sterk satsing på forsvaret. Mhm. Så jeg vil vel si at det ikke partipolitiske hindringer som gjør at man ikke skal satse på forsvar, men det økonomiske og reelle hindringer som gjør at dette blir vanskelig fremover. Mm. En ting at prisene kommer til å skyte i været på det teknologiske utstyret vi må lære oss å bruke på en ordentlig måte. Det andre jo at vi ikke sikkert at vi umiddelbart får kjøpt dem, for det så mange andre som står foran oss i køa. Kan du si noe konkret om hvordan du dekker den delen av mandatet som går ut på å stimulere til en offentlig debatt? Det derfor jeg her, og ja. Står her og svetter ja. En sommerdag. Ja, ja. Det hjelper godt. Det hjelper godt. Ja, ja. Men i løpet av de 3 måneder vi har hatt, så har vi allerede hatt 3 åpne møter. Et i Kirkenes, et i Tromsø og et i Oslo. Og så er jeg jo på denne type arrangement, og det også kommisjonsmedlemmer. Egne nettsider. Og det jo meningen at dette ikke skal være særlig lukket. Nei. Slik at jeg opptatt av å si også til medlemmene i kommisjonen at si hva dere mener. Gå ut i åpent landskap, få sjekket det ut. Skap diskusjon. Og jeg synes også det fantastisk å si at særlig de yngre, jeg nevnte tredjeklassingen ja, på Lillehammer, ja, ja. Men vi har brukt tid og ressurser i media og blant annet på NRK Super for å få ut dette budskapet. Ikke for å skremme, men for å få opp en forståelse om at det å slutte opp om denne type, i hvert fall diskusjoner, helt avgjørende. Og får vi et forsvar som ikke preget av diskusjoner, da har vi tapt. Altså når disse faglige utredningene dere har bestilt, altså forskningsoppdragene rett og slett, når de kommer, vil da innholdet i dem bli gjort kjent? Sånn at det kan bli gjenstand for en løpende diskusjon mens dere behandler? Det vil det bli. Ja, det vil, ja. Så vi har planer om å legge ut det. Mm-hmm. På nett, så da kan folk være med i diskusjon. Og vi har, særlig de korte rapportene, har vi jo rettet inn mot noen miljøer og personer. Og det jo for å prøve å skape også debatt rundt viktige størrelser, blant annet dette om forsvarsevne og forsvarsvilje, som jeg opptatt av, og hvor vi trenger innspill. Og jeg overbevist om at også Totalberedskapskommisjonen vil måtte komme inn på det, for at vi ser også i sivil, bare for å ta litt på dems felt, altså den sivile beredskapen jo helt avhengig av frivillighet. Mm. Altså alt fra Røde Kors til Norske Redningshunder, så vet du det at her det et stort samspill og et samvirke mellom mange aktører. Og det ser vi også på en måte i en totalforsvarstenking også, at det hjelper ikke med bra tanks hvis vi ikke har drivstoff og mat til soldatene. Nei, logistikken og det. Og logistikken. Du var jo altså inne på dette med rekrutteringen. Altså det jo fint å ha et forulent og veldig, veldig utviklet forsvar, men det dumt hvis ikke du har folk til å styre disse greiene her. Motivasjon, det et... spin-off-effekt av en bredere debatt, tror du? Håper det. Altså det å få engasjement for dette. Håper det. Jeg synes jo forsvaret i løpet av de siste årene har tatt veldig mange gode skritt knyttet til akkurat dette med å rekruttere og det å engasjere sine ansatte og ikke være en mer konform størrelse som liksom har en eller annen slags mening uten at man har liksom lov til å si noen ting der. Må jeg si at jeg synes slik mitt inntrykk er at man faktisk har tatt noen skritt. Og fått til bedring. Det skal lov til å si fra. Du må følge ordre i gitte stridssituasjoner, har jeg skjønt.
eller det lærte jeg selv på rekrutskolen da. Men at du har faktisk også lov til å si meningen din, og vi inviterer jo også alle forsvarsansatte til å være med i denne diskusjonen. Og jeg hørte forsvarssjefen senest i helgen også gi uttrykk for at det skal det være lov til. Mm. Eller det er ikke bare det at det er lov til, men det er nødvendig for å få et stridsdyktig forsvar opp og gå. Mm. Ville det være aktuelt å legge om utdannelsen i forsvaret med sikte på å gjøre den mer kompatibel til det sivile samfunn? Altså et samspill mellom en større grad av samkjøring, var det noen riktig... Det er et omfattende spørsmål, altså. Ja, jeg vet det. Og hvis du ser på utdanningslinjen i forsvaret i dag, så må jeg si at er det en etat som virkelig har tatt tak og endret seg, så er det jo forsvaret. Mm. Men det er sikkert mye igjen. Der har ikke vi, og vi skal se på det. Men det er klart at nå er det er ganske, etter mitt skjønn da, beveget seg fra et konglomerat av befalsskoler og utdanningssteder til å bli ganske striglet. Også til spørsmålet knyttet til kontakten inn mot sivile, tror jeg helt avgjørende. Mm. Så det vi nå har sett av oppbygging i forhold til beredskapskunnskap generelt på sivile læreinstitusjoner, enten det universitetet i Stavanger, eller der på Høgskolen i Innlandet, eller her i Oslo, helt avgjørende at også forsvaret med på å trekke lasset på. Ja, jeg vil jo tro at det du nevnte med sammensetningen av trusselen, altså den mye større graden av sammensatthet enn bare det militære som vi var vant til å forholde oss til fra 1600-tallet, for å gå tilbake til den modellen, at det fordrer en mye større grad av interaksjon mellom sivil og militære. Jeg tror det da. Ja. Og hvis vi kommer ikke til å bli effektive knyttet opp mot de sammensatte trusler, hvis ikke det også blir speilet i utdanningsløpet, også til offiserne og befale, og for så vidt også rekruttene. Altså, den gamle definisjonen av sikkerhetspolitikk er at det er 10% forsvar og 90% utenrikspolitikk. I hvor stor grad spiller den diplomatiske siden av krigsavverging en rolle i deres diskusjoner? Jeg mener det veldig viktig. Mm. Fordi at vi kan legge oss på en linje hvor vi anbefaler fremtidige politikere å på en måte legge mesteparten av ressursene i denne skåla. Og i disse tider er vi jo kanskje mest opptatt av å snakke om kuller og krutt og hva vi skal sende av våre. Men jeg tror det er helt avgjørende, ja. Jeg har alltid vært for at man skal prøve å forhindre konflikt og krig. Og det er jo i dagens samfunn, og vi vet at det er manglende ressurser til mange gode formål, så er det jo egentlig ganske trist å tenke på at vi skal nå gå i en tid i møte hvor vi skal bruke langt mer ressurser av samfunnets felles pott på det som er egentlig i slutsum ganske så destruktivt. Mm. Krig. Slik at det å unngå det må jo være helt avgjørende, og derfor mener jeg også at det som har vært liksom, og som du startet litt med, Christian, at vært liksom en del av grunnpilarene i norsk forsvarspolitikk og sikkerhetspolitikk, med at vi faktisk har en tank om beroligelse og avskrekking, og har klart å balansere det på en ganske fin måte. Og vi ser jo oppe i nord særlig hvordan vi har håndtert samspillet mellom norske og russiske myndigheter knyttet til både delelinje og fiskeri og redning og beredskap og sånn. På en måte som, når folk spør meg om det i dag, liksom blir det ikke noe mer av det nå da, så mener jo jeg i hvert fall at vi har ikke noe valg. Fordi at det er en felles fiskesamme vi høster av. Det er beredskapssituasjoner som vil dukke opp hvor vi er nødt for å samarbeide. Vi har en Svalbard-traktat som åpner opp for et visst nærvær av andre nasjoner, deriblant Russland. Så vi må forholde oss til verden sånn som man faktisk er. Og der vil vi trenge ikke bare offisere, men også diplomater. Det er kanskje litt for flytende å ta det opp i den sammenheng, men det har jo altså vært en diskusjon om NATOs ekspansjon etter Berlinmurens fall har vært en medvirkende årsak til de krigerske skrittene Putin har tatt. Og hvis du går inn med det med den typen tenkning, så kan du lett få det til å bli at det var unødvendig. Jeg satt selv i regjeringens nedrustningsutvalg, og vi var på besøk i senatet i USA, da senatet hadde gitt Bill Clinton tillatelse til å utvide med to land. Og da vi så spurte da senatoren som ledet dette arbeidet om hva det var som hadde skjedd, som gjorde at de nå hadde dreit på det, så svarer han «He gave us a concession on abortion». Geir Lundestad var med på dette møtet, og han så på ham og sa «Mr. Senator, could I please ask you to repeat that question, please?» Og så videre. Men det var et faktum. Altså, senatets utenrikskomitee hadde med begrunnelse av at de hadde fått en konsesjon på abortlovgivningen, en formulering i loven der, gått med på å utvide NATO.
Og dette blir jo da selvfølgelig brukt som en, og så videre, og så videre. Og der jo da den diplomatiske siden relativt viktig, og dette må vi vel antagelig legge større vekt på i fremtiden. Blir det vanskelig? Ja, altså jeg tror politikerne av de som skal styre med utenriks- og sikkerhetspolitikk, vi alltid vil stå for ganske vanskelige avveininger. Jeg må jo si det at etter murens fall og Sovjetunionens undergang, så det klarere og klarere for meg at den statssuvereniteten som må gjelde, at enhver fri stat må få lov til å velge sin tilknytningsform, både til allianser og andre organisasjoner, må stå så sentralt at det tromfer mye av det. Men det klart at vi vet jo fra utenriks- og sikkerhetspolitikken at det foretas allikevel avveininger knyttet til dette, som gjør sitt til at dette er vanskelig felt å gå inn i. Men du ikke enig i at NATOs samhold en medvirkende årsak til at vi levet i fred i den kalde krigen, at det ikke smalt? Jeg av den oppfatning. Men det betyr jo altså at NATO nødt til å operere med en stemme, altså kommunikerende må uttrykke en felles holdning, må det ikke det? Jo, til en viss grad så, men samtidig så det jo sånn at jeg synes jo på en del av disse spørsmålene, som i hvert fall tangerer inn mot mer sånn tradisjonell utenrikspolitikk, så har man sikret seg god variasjon. Mm. Men når det gjelder rene NATO-oppgaver, og der vi virkelig skal stå sammen, så det en fordel at man snakker med en stemme. Mm. Men jeg av den oppfatningen, og det snakker jeg for min egen del, for det kan jo være strid om i kommisjonen, men at vi ville vært ganske fattig sikkerhetspolitisk og forsvarsmessig i Norge hvis man kastet brak på det å stå sammen i alliansen. Og det blir også en utfordring for oss, fordi at vi vil jo i kommisjon også måtte diskutere. En ting noen vil kanskje være uenige at vi skal være med i NATO, men i all den tid de fleste ønsker det, så ser det som rimelig sannsynlig at det vil fortsette. Men det jo spørsmålet, hvordan forvalter vi dette? Og det klart at det blir sentralt for oss å se på hvordan skal vi for eksempel kunne bemanne opp forsvaret til å kunne delta i de påkrevde NATO-operasjoner. Og de NATO-engasjement som man måtte finne. Blir det en prinsipiell diskusjon om det? Om det er klart Ja, jeg tror nok til viss grad det kan bli en prinsipiell diskusjon. Du vet, mye av diskusjonen knyttet til norske forsvarets utvikling, særlig på begynnelsen av 2000-tallet, var jo knyttet til at noen mener at utenlandsengasjementet svekket oss såpass at det måtte trekkes hjem. Mm. Så det noen av oss som mener, med rette til mitt skjønn, da, at dette ligger jo i solidaritetstenkingen i alliansen. Mm. At hvis vi ikke deltar ute, så kan vi heller ikke regne med hjelp der hjemme. Det en ting. Jeg mener også at våre soldater også blir rimelig godt rustet til å kunne stå hjemme ved å delta aktivt ute. Mm. Men det betyr at da må vi også ha ressurser og bemanning for å kunne håndtere de fremtidige situasjonene og de engasjementene som også NATO-engasjementet pålegger oss, og for så vidt også andre typer engasjement. Du nevnte det innledningsvis, men altså USA vil jo etter alt at de blir mer oppmerksom på det som foregår i Sør-Kina-hav enn de har vært om akkurat europeiske teater, som det heter på dette språket. Hvordan ser du EUs rolle i forhold til dette og Norges forhold til EU, hvis EU kommer inn i en mer aktiv, eller får realisert sine utallige forskjellige og nok så sprikende visjoner om hvordan det skal kunne påvirke sikkerheten i Europa selv? Ja, aller først har jeg bare lyst til å si det. For det en dynamikk der, altså. Ja da, det en dynamikk. Men aller først har jeg lyst til å si at jeg tror i hvert fall for lang tid så vil Norge forankre sitt forsvarspolitiske aktive engasjement i Europa gjennom NATO. At det blir det primære. Mm. Men vi ser jo det at EU spiller også en større og større rolle i en del av disse spørsmålene. Og det vil være viktig at vi som et mer eller mindre assosiert deltaker i en del av aktiviteten holder krutt og varmt der også. Mm. Men det som jeg synes spennende knyttet til en sikkerhetspolitisk dimensjon, og som vi har diskutert vi nå på sist møte i kommisjonen, jo liksom dreiningen og det fokus som USA faktisk har inn mot Kina. Og det klart det at vi jo nødt for i hvert fall å ha en oppfatning i kommisjonen knyttet til hva man på sikt vil kunne regne med av amerikansk bistand i en gitt situasjon. Og der må vi jo ta hensyn til at øverst på de amerikanske strategers liste så står Kina og ikke nødvendigvis Europa. Mm. Du har litt av hvert å henge fingrene i. Ja, men det er nok. Er det 3. mai dere skal være ferdig? Heldigvis ikke i år, men til neste år. Ja, det er akkurat. Good luck, og tusen takk for at du var med oss her i dag.
du er her nå. Yes. Oh yeah. Tusen, tusen takk for en veldig lærerik og interessant samtale. Mitt navn Tor Kenneth Mårnes. Jeg arrangementsansvarlig på Fredssenteret. Jeg vil takke på vegne av den norske Atlanterhavskomiteen og på vegne av Nobels Fredssenter. Og lykke til med arbeidet I kommisjonen. Her en liten gave I form av Nobelprismedalje I sjokolade. I sjokolade, ja. Den bør, altså, har jeg oppdaget legges I kjøleskapet, for hvis du legger den ute på verandaen I sollyset, så blir den ganske rar. Okay. Mens jeg har oppmerksomheten, dere, så vil jeg også anbefale arrangement vi skal ha neste tirsdag, som heter Pressefrihet under angrep, som vi arrangerer sammen med reportere, Reporters Without Borders. Ja. Der vi legger frem pressefrihetsindeksen for 2022. Jeg vil også anbefale å besøke fredsprisutstillingen, som veldig aktuell, som har åpent 11-5 hver dag, bortsett fra mandag. Tusen takk for dere som så på. Arrangementet fortsatt tilgjengelig på YouTube, og vil også komme på Spotify som podcast. Thank you. Takk, takk.